eneste som hørte det sa bang. Er ikke det litt sånn privat, det? Nei, det er ikke det. Altså, jeg kunne på en måte stått frem liksom, og gitt den dårlige særkvaliteten et navn, et ansikt ut av, liksom. Og... Men jeg gjør tredje ting, helt enkelt rare ting, når du er her. Det er pisspreg. Du, dette her skal vi ha med i forestillingen. Dette skal ikke vi ha med i forestillingen. Dette skal vi ha med i forestillingen. Tror du folk er interessert i å komme her det og høre på det? Det tror jeg, Brøris, der han nye, har han ljuspressa og ski. Har hun nye rød Mercedes, så han da hun dro forbi. Ja, hun har i hvert fall tatt seg i lappen, det tok ikke lange tid. Nei, det meste går jo supert etter fire glass, Chablis. Ja, det er noe du vet.